Aske Grim fra G-Mind. I dag skal vi kjøre leg curl, liggende leg curl. Her trener vi hamstringen i en forkortet stilling, for vi ligger, og det eneste vi gjør er å curle opp sittende. Her da har vi hofta foran, her vil hamstringen bli satt på strekk, og vi curler inn. Så liggende hamstring curl, ganske enkelt. Du legger deg ned, og her har vi justert padden, så den er allerede justert riktig. Så den ligger cirka rundt akillesområdet, ikke helt på hælen. Og du curler opp så langt du bare klarer å komme. Så langt du kommer. Opp mot rumpa. Her er du som oftest ganske sterk, så her kan du legge på litt kilo og kjøre alltid fra 10 opp mot 20-30 reps. Her kan du kjøre litt flere set, og her kan du kjøre mye esentrisk arbeid. For eksempel løfte med begge beina opp og senke med ett bein ned. Det samme kan du gjøre på sittende leg curl også, men liggende hamstring curl, der kan du få ekstra trekk på hamstringen i det området hvor du kjører mye markløft, RDL og good mornings og andre hamstring-dominerende øvelser. Vil du vite mer om å dominere hamstrings, send oss en melding på G-Mind.